sånn sett så var jo året i fjor, det var jo et år med veldig store kontraster. Vi opplevde å bli foreldre, men, og det var jo helt fantastisk å kunne stifte en ny familie på den måten. Og så et par måneder senere, rett før sommerferien, så falt faren til Eivind, og han fikk en hjerneblødning og lå på sykehuset i flere uker før han gikk bort en måned før valget. Så i praksis så gikk vi nesten rett fra begravelsen og inn i en hektisk valgkamp, der hvor vi følte at det sto veldig mye på spill, men hjemme så var vi en familie i sorg og hadde et lite barn på 3 måneder. Så det var et veldig dramatisk år for oss. Også i fjor, og det er jo det med livet da, det skjer noen ganger i sånn klumper, eller veldig komprimert, med både det å bli foreldre, det å oppleve dødsfall i nær familie, og det er jo sånn livet noen ganger er, men det tar jo også litt tid å prosessere det når det skjer så mye på en gang. Så kommer jo valgnatta, og det blir jo en seierskveld. Det har jo gått kjempebra. Men rett etterpå så skjer det noe annet med deg. Da sier kroppen litt ifra. Hva er det som skjedde da? Ja, jeg tror at det kanskje er lett å undervurdere når man ikke har vært gravid tidligere, det er jo hvor stor belastning det også er for kroppen. Både å bære et barn fram til verden, men også etterpå og sånn. Og det var jo mye av det da, at kroppen sa ifra om at det var mange ting som fortsatt trengte å komme seg da, etter det. Og så er det jo alltid en kombinasjon av flere ting. Men fjoråret var jo et veldig dramatisk år for oss. Det var mange ting som skjedde, både hjemme og på jobben. Og sånn er det iblant. Da sier kroppen ifra at den trenger en pause, og det da må man jo bare akseptere det, selv om det kan være veldig tøft. Og det var absolutt tøft for meg å akseptere at jeg ikke kunne gjøre alt det jeg hadde lyst til.